Ønsker du deg en sentral, moderne og pen leilighet i Kristiansund? Da har vi nå en kjempefin mulighet i Konsul Knutsons gate 7. Her selges det nå en lys og pen toroms i høy første etasje, med stor solrik balkong og flott sentralbeliggenhet. Leiligheten er oppusset i nyere tid og kan by på en romslig, pen og moderne stue. Her er det gjennomgående god standard, og det er mulighet for å sette inn vedovn. Kjøkkenet fra IKEA ble oppusset i 2009, og er moderne og tidløst med flis over benken, god skap og benkplass, samt at det er utgang til den romslige balkongen. Det lekre badet ble oppusset i 2014, og er flislagt med varmekabler i gulvet. Her finner man pen innredning, vegghengt WC og dusjhjørne med glassvegger. Det lyse og fine soverommet har godt med skapplass. Det er også en lys og praktisk gang, felles vaskerom i kjeller og tre medfølgende boder. Nyt livet på den trivelige balkongen og følelsen av å kunne gå til og fra alle Kristiansunds fasiliteter. Vil du ha visning eller mer informasjon? Ta kontakt med Øystein Maridal på telefon 454 16 750 eller oystein@viseiendom.no.